Eller har skrevet ned? Nei, jeg har ikke kommet så langt. Jeg kjeller da. Jeg har hatt strøm og trykker. Og ja, du trykker du også? Trykker, ja. Vet du. Jeg har kula og klar, skal vi finne fergen? Ja. Ja, nemlig. Nå går hjulet. Og kula går. Ja. Høyre den her, kanskje? Ja. Ja, det er godt. Oi, hun liker på grønt og hopper videre og hopper videre og går mot grønt og går mot grønt og stopper på firen som er svarte, Kjellø. Aha. Det betyr fem kort, men da lå bytte en gang. Ja, men så hvilke kort var det jeg kunne bytte på? Det var... Du kan bytte hvilke med hvor mange kort du vil, vet du. Ja vel. Ja, det er opp til deg. Hva tid du vil bytte? Du starter med en toår. Skal du bytte den? Da må vi opp. Du vil ikke bytte den? Nei. Nei. For en konge, den vil du heller ikke bytte? Nei. Nei. Da må vi ned. Og så får vi en åtter. Ja. Hva gjør du nå? Jeg tar sjansen på å bytte den. Ta sjansen på å bytte den, og da får du en firer. Mhm. Ja. Det er treer av toer i kortokkene, vet du. Ja. Da må vi opp. Du går opp på firen og får en åtter. Jeg går opp igjen. Jeg går opp igjen, jeg. Du går opp på åtteren og får en toer. Ja, ja. Jeg sa jo det var toer i korstokken, vet du. Men ja. Nå blir det veldig lett for neste mann å komme på. Nå er det for lite kort igjen at hvis de har vært smarte skrevet ned nå, ja. Eller brukt korstokken, det er det mange som gjør. Aha. Så liker de veldig godt den, altså. Ja, bare kjekt å være med. Takk skal du ha. Mm. Ha det bra. Ha det. Kjell Bente Vatland Mål var det, og det er ikke store delen igjen av korten her nå. Hallo, hallo, sier vi da. Hallo, ja. Hvem der? Du er Esther Abrahamsen. Nei, du stor alpakka. Esther Abrahamsen. Ja. Sitter du og ser på TV, Esther? Nei, jeg gjør ikke det. Du hører på radio. Har ikke ja. Du lokal TV? Nei. Har du ikke det? Nei. Så da har altså, du allikevel ringt 51-89-31-63? Ja. Nemlig. Da er det mange som får se kortene dine. Du får ikke se dem. Nei. Vi finner i hvert fall fergen puste og sveiver på hjulet vår. Har du skrevet ned, da? Ja, men jeg synes det var så mye åtte, så jeg kan sikkert gå et høyre på deg. Har du gjort en feil en plass? Da mm-hmm. håper jeg at du er... 24, den er svart, Esther. Ja. Vi starter med en S. Ingen ja. Problem. Nei. Får en toer, ingen problem. Nei. Får en nier, kanskje et problem. Ja. Ja. Du har mistet et kort, hva så du sa? Jeg bytte et. Å ja, du bytte nieren og får en knikt. Mhm. Var det bedre? Er det en konge? Nei, gå ned. Du går ned på knikten og får konge. Ja, jeg tenkte å høre en konge igjen da. Uffa meg. Uffa meg. Ja. Esther. Ja. Jeg får ikke dele ut noen ting på det kasino enda. Nei, jeg vet ikke det. Men når først jeg kommer, så kommer det, tenker jeg. Du gjør nok det. Nå har jeg har altså 2, 4, 5 kort igjen. Det passer veldig flott det hvis de får rødt og får det med 3, 3 og 1 bytting. Ja. Ha det bra. Ha det. Da skal vi kanskje... Vi kan ta en før en lytter sammen reklame rett etterpå, sånn at får litt liten forberedelse. Hallo, hallo! Ja, hei du, det var Svein Ueland igjen. Svein Ueland igjen? Ja. Ja, da må vi finne fergen din første, Svein. Ja. Og da går hjulet. Og så vet du, jeg kan ikke skrive mer. Hva sa du nå? Jeg kan ikke skrive mer, så jeg vet ikke hva som går. Oi, det var synd, for det var 5 kort igjen. Ja, jeg hørte hun sa det. Han starter med 6-er, altså 6-er på hjul, og det er svart, og da, hvis du ikke bytter, så går det greit, og hvis du bytter, så mangler jeg da mangler jeg et kort. Nei, du, altså, 6-en, det var på svinghjulet, det. Du har ikke lagt opp kortet. Ja, vel. Nå starter du med knikt. Ja, det prøver jeg ned. Og får en 7-er. Jeg går fortsatt ned. Og får en 6-er. Ja, den bytte jeg. Den bytte du, den 4-er. Det går bort. Og få en 7-er, da må jeg inn i den nye korstokken for å finne et kort. Hva sier du på 7-en, da? Ja, det var mist på 3-et. Ja, og nå har du helt nye korstokk også. Ja, da prøver jeg opp. Skal vi se, da skal jeg stoppe. Oi, sant, da datter jeg på gulvet. Det var så godt at ikke det der siden her, for det var en 5-er. Oi, ja, jeg må ikke nå... få det. Ja, men hva sa du, gikk opp eller ned? Opp. Og da tar vi et kort, og så sier vi 8-er, da gikk du gjennom. Ja. Ja. Og det betyr at du har vunnet en kassett. Vil du gå videre på en CD? Ja, la jeg prøve. La gå. La gå, skittla gå, ja. Skittla gå.
Ja. Og da ender vi på en 10, og den er altså svart, det betyr 5 kort. Uff. Ja, du kan så si. Du starter med 2, og det er jo glimrende det. Ja, men skal jeg prøve ned, vet du? Nei, gå opp. Får jeg knikt? Ned. Får jeg dame? Ja, vel. Kan du forstå det? Kan jeg for meg, det forstår jeg ikke mye, ja. Det er ikke måte på. Ja, greit det. Da er vi faktisk tatt til veis ende før reklamen. Vi kommer tilbake straks til reklamen. Du får en riktig god kveld. Ja, i like måte. Ha det bra. Ha det. Skal bare minne om telefonnummer slike ting som er 51 89 31 60 63. Du lytter på radio blant annet, og du ser på ETV. Vi får reklame og er straks tilbake. TV er gjort mulig av Tekvernland og Sønner AS.